Å, herregud, kommer her, jeg skal. Skjelven! Er det fordi jeg er kald, eller er det fordi jeg rister? Fordi jeg er sulten. Hei så da, sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny vlogg med meg her i dag. Nå tenkte jeg at jeg skulle lage meg lunsj, for jeg nettopp sitter jo og spilte inn to episoder, så jeg trenger litt mat i magen. Det rumler veldig nå, så det jeg tenkte jeg skulle lage i dag er en smoothie. Så det er veldig mye sånn sunt og godt og herlig, masse fint til den. Så det jeg da først og fremst da trenger er jo da sånn stavmikser, er det det heter? Jeg tror det er det. Så tar vi da den, og så har vi da den her. Det snapper vi den på der, og i her, og da kommer lyset på. Det er så merkelig, altså det lyset da bare slutter plutselig bare å fungere plutselig, så hva som har skjedd med dem, det vet jeg ikke, og det er liksom morsomt, for da bare liksom å bare slå litt grann, så kommer det tilbake. Så er jo alltid spørsmålet, sjokolade eller vanilje? Vannsjokolade? Nei, det er ikke godt å blande det her, men jeg har mest av sjokolade, så kanskje jeg skulle lage med det. Jeg må se igjen hva jeg har i fryseren av frukt og bær og alt sånt her. Bringebær med sjokolade. Det må jo bli bra, så da tar vi da sjokolade i dag. Når jeg lager smoothies, så pleier jeg da å ta i ekstra fiber i smoothien min. Så pleier jeg også å ta i en sånn der smaksgreie, bare for å få litt smak på det. For det er blåbær og acai. Og den er egentlig veldig god til veldig mye. Det er sånn saft og vann, is og på iskrem, så er den faktisk veldig god. Skal vi se her, da tar vi da en sånn scoop av den sjokoladen her. Så pleier jeg egentlig bare som regel å ta litt sånn litt etter litt med det her. Ta litt sånn, hvor mye vil jeg ha? Hvor mye synes jeg er for mye? Der, ja. Og så tenkte jeg egentlig at jeg skulle ta en banan nedover, for den begynner å bli litt brun. Så jeg tar ikke så alt mye gjennom her. Og bringer bare med banan. Det høres godt ut. Jeg har ikke gjennom melk, så tar jeg da aloe vera med smaker, for jeg må ta i litt vann, og da er det greit at den ikke blir helt vannet ut. Så tar jeg litt ekstra aloe vera. Får bare litt vondt i magen etterpå, men det var helt mulig. Hjelp meg. Så er det da fiber, fiber, gjør godt for magen. Hva gjør egentlig fiber? Sånn helt egentlig, hva gjør fiber for noe? Jeg har skjønt at det liksom er godt for magen og alt sånt her, men hva gjør det egentlig? Når jeg skreller bananer, så vanligvis så pleier folk å ta den der. Jeg tar den der. For det, altså, du spiser ikke eple fra rota. Dette er jo rota til banan, så hvorfor skal du spise banan fra rota? Why would you do that? Så en boop! Herregud, det spruter! Så da skal jeg egentlig bare nå kose meg med det her. Åh, det blir egentlig sykt godt med banan inni. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!